Følg den gule brosteinsveien og reis til Os med Boomerangs gripverktøyet. I dag skal vi lære å lage magiske cupcakes og en piknikkurv til alle godsakene. Du trenger cupcakes, en kjevle, en pensel og et skjæreredskap, stor og liten sirkelform, en svart mattusj, konditorfarge og rødt glitter, en sprøytepose med munnstykke, en skje, bånd, glasursukker, smør og farget fondant. Husk å alltid få en voksen til å hjelpe deg med skarpe verktøy. For en komplett liste over det du trenger for å lage dette og andre ting, kan du klikke på lenken i beskrivelsen for å besøke Boomerangs gripverktøyet nettside. Først, bland sammen en del mykt smør med to deler glasursukker og rør godt. Bland inn konditorfargen du ønsker. Sett munnstykket inn i sprøyteposen, legg posen i en kopp og fyll den med den fargede glasuren. Klem glasuren ned i bunnen av sprøyteposen og forsegl posen med en gummistrikk. Pynt cupcaken din med glasuren. Du kan enten lage dine egne cupcakes, eller kjøpe udekorerte ferdig cupcakes. Når du er ferdig, kan du legge litt ekstra glasur på den ene siden av cupcaken som en støtte til karakterpynten. Ha på rødt glitter på Dorothys cupcake, slik at den glimrer hele veien til Smaragdbyen. Nå er det på tide å gi cupcaken litt magisk pynt. Vi skal lære deg å lage Dorothy og Wilhelmina. Begynn med å velge bakgrunnsfargen til dekorasjonen din. Kjevl ut fondanten til den er jevn og skjær ut sirkler med den store sirkelformen. Til karakterenes øyne ruller man små pølser av hvitt fondant og skjærer av småbiter. Form sirkler og mos dem. Tegn på en svart brikk og legg den til side. Til Dorothys ansikt kjevler man ut rosa fondant og skjærer ut en sirkel med den lille sirkelformen. Pensle på vann på baksiden av den lille sirkelen og fest den oppå den store. For å lage håret ruller man en 10 cm lang pølse i en mørkebrun farge og kutter den i to. Legg den rundt den rosa sirkelen og skjær av noen biter til panneluggen. Du kan lage detaljer i håret med skjæreredskapet. Rull ut den blå fondanten og skjær ut små rektangler til Dorothys sløyfer. Skjær ned mot midten fra hvert hjørne, og rull en liten pølse til å legge over midten. Lag foldene i sløyfen og pensle vann på baksiden for å feste dem på Dorothys hår. Lag små sirkler av den rosa fondanten som ører. Og som en ekstra detalj på ørene, kan du forsiktig presse bakenden av penselen ned i sirklene. Til slutt, legg til nese og øyne. Bruk mattusjen til å tegne på øyenvipper, og avslutt med et bånd. Til Wilhelmina kjevler man ut lysegrønn fondant og bruker den lille sirkelformen. Skjær av toppen av ansiktet og feste på bakgrunnen med vann. Bruk så den lilla fondanten. Skjær ut en trekant og sett den ovenfor Wilhelminas ansikt. Så lag en pølse til hattekanten. Lag en stripe av svart fondant og kutt frynser langs bunnen. Legg to små biter på sidene for å gjøre ferdig håret. Lag tre små sirkler som ører og nese og sett dem på øynene. Tegn så på øyenvipper og øyenbryn. Hvis du vil lage andre karakterer som Blikkboksmannen, Fugleskremsel eller Løven, kan du gå inn på Boomerangs gripverktøyet nettside. Til piknikkurven din trenger du brunt papp, mønstret papir, hullemaskin, saks, en linjal, en blyant, en limstift og to splittbinders. Fold pappen forsiktig fra ett hjørne til motsatt side, og merk av hvor sidene møtes med en blyant. Bruk linjalen til å markere på motsatt side. Lag en strek mellom de to punktene og klipp. Lim et stykke mønstret papir eller en serviett på pappen, og klipp av det som stikker ut. Vår firkant er 30 cm, men kurven din kan være så stor du vil. Mål og finn midten på hver side. Trekk linjer mellom punktene for å lage et kors. Brett alle sidene mot midten av firkanten. Be en voksen om å hjelpe deg med å klippe to små bretter på motsatte sider. Snu pappen opp ned. Finn midten av firkanten med linjal, og tegn langs begge sider av linjalen. Bruk markeringene for å se hvor man skal lime hjørneklaffene. Be en voksen til å skjære av hjørnene på kurven. Klipp ut to pappstrimler som er like breie som linjalen. For å lage lokket, mål lengden på esken helt ut i de små hjørnene. Bruk målene til å klippe ut et ny kartongrektangel til lokket. Mål en linjals bredde på begge sider av pappen, og i midten og brett. Lim en av strimlene langs midten. Mål 2,5 cm fra begge ender, og klipp. Brett dem så under. Legg den andre strimmelen langs den limte strimmelen.
Bruk en hullemaskin til å lage et hull i begge strimlene på begge sider av kurven. Til slutt, plasser håndtaksstrimlen på innsiden og fest den med splittbinders. Er den ikke fantastisk? Fikk du med deg alt sammen? La oss gå gjennom det en gang til. Bland smør, glasursukker og konditorfarge. Fyll sprøyteposen og pynt. Kjevl ut fondanten. Press ut sirkler til ansiktene. Lag ører, neser, øyne og tilbehør. Og fest med vann. Klipp kartong til en firkant. Dekk med mønstret papir. Finn midten og skjær ut små bretter. Lim brettene, mål og klipp ut to strimler. Klipp ut et papirtriangel til lokk. Legg strimlene sammen og lag hull. Og fest med splittbinders. Bra jobba! Nå kan du nyte sommeren med en fantastisk piknikkurv full av deilige Dorothy og trollmannen fra Os Cupcakes. For å finne flere morsomme ting å lage og gjøre, klikker du på Grip verktøyet-knappen for å besøke Boomerang-nettsiden. Du kan til og med laste opp din egen versjon og gjøre skaperverkene dine berømte. Og ikke glem å abonnere, så du ikke går glipp av vår neste video.